Bjørn Egeli, så hyggelig at jeg skulle treffe deg her på min arbeidsplass. Hvor lenge har du jobbet her? Du, jeg begynte her den 1.7. i år. Jeg sluttet i politiet nå i våres. Da hadde jeg vært ansatt i 35 år, ble pensjonist, og så fikk jeg sjansen til å gjøre noe annet. Og da begynte jeg her ombord som vekter. Hvordan du takler du sjøen? Jeg blir ikke syk. Det har jeg faktisk ikke merket. Det har jeg heller aldri blitt før jeg begynte her, så det går veldig greit. Har du andre interesser foruten å være her? Vel, jeg må jo ærlig innrømme at jeg trives godt på jobb. Ombord her på Superspeed 1 så er det flott arbeidsmiljø, flott mannskap. Og de menneskene jeg jobber sammen med trives jeg veldig godt i lag sammen. Så stort sett så trives jeg veldig godt i den jobben her. Men jeg har jo en annen jobb. Jeg reiser bittegrann for aktive fredsreiser. Og da er jeg reiseleder og tar med meg ungdom fra Norge til Polen, Tyskland, innom konsentrasjonsleire i Polen og videre til Tyskland. Men også innom Berlin og den kalde krigen med Stasi-fengsel og alt det som skjedde der. Så det går jo på å forsøke å forebygge høyere ekstreme holdninger hos ungdom og forsøke å bygge litt på holdninger generelt. Hva kan vi lære ut av historien? Må man kunne si er først og fremst liksom hovedoverskriften med de reisene der. Det hørte så spennende ut. Vi får bare ønske deg lykke til videre. Tusen takk for det.